Kjetil Rekdal, skal vi si litt sånn ut av det blå her, så har vi hentet en ny spiller i dag. Hva kan du si om Jan? Ja, det er en offensiv, rask venstrebekk. Vi har jo sagt det at vi hadde lyst til å gjøre noe med forsvarsantallet vårt, spillere der. Når vi kom over han, så var det egentlig ikke noe tvil. Vi har jobbet litt med det for å få det på plass, og han er 22 år, blir 23 år, har spilt en sesong i Anderlecht, er nå i Young Boys Bern. Så det vi har sett av han og de tilbakemeldingene vi har fått, har gjort at vi er veldig nysgjerrige på han og har jobbet hardt for å få det til, og det har vi klart nå, så han kommer jo. Så det er jeg veldig fornøyd med. Er det en spiller du ser for deg som skal forsterke forsvaret i bredden eller førstelaget? Nei, han er jo tiltenkt at han skal spille på laget. Det er selvfølgelig ser det konkurranse. Det forstår jo alle. Vi har jo egentlig bare Joakim som er naturlig venstrebekk. Benjamin er jo for så vidt et alternativ på begge sidene, men nå har vi to soleklare venstrebekker, så får vi se da om vi trenger begge i fremtiden. Du nevnte hurtigspiller, bra fot. Størrelsen hans, han er 1,85 høy. Er det en god størrelse når du skal stå bak der og renske unna i tippeligaen? Ja, nå er jeg 1,87 selv, da, så det er 2 centimeter mindre, så det blir ganske stor. Så det, ja, ja, det, vi er veldig fornøyde med det her. Så det er et steg videre i den planleggingen, den byggingen vi har holdt på med. Så nå har vi lånt han ut året, og da har vi dekket det behovet vi følte vi måtte ha med dobbelt dekning på venstreblikk. Og så vet jeg at det er en opsjon her også, så vi kan hente han hvis vi er fornøyd. Det gir det en ekstra trygghet at man kan ha han her et år, selv om dere er trygge på han når han kommer? Ja da, det er klart det. Vi har brukt litt tid på å få dette til. Som sagt, når du har spilt en sesong i Anderlecht og spiller 30 kamper som 20-åring, eller 21 år, det kan være noe der. Han har 27 ulandskamper for Tjekkia, så han har allerede masse internasjonal erfaring i tillegg, så han kan kun være en tilvekst for oss, så får vi håpe at han tilpasser seg veldig fort. Han gleder seg i hvert fall veldig til å komme, og det er jo en par andre tjekkere i Norge som gjør det bra, så det skulle være tilsett at han skulle lykkes hos oss også. Overgangsvinduet du stenger etter kampen mot Odd på fredag, altså natt til lørdag. Er det her det siste aktiviteten vi ser inn til Vålerenga nå i dette vinduet? Du skal aldri si aldri. Det kan selvfølgelig skje noe ut også. Vi har jo noen ting vi vurderer selvfølgelig med spilletid, med hva skal jeg si, nivå og så videre. Så det, vi har noen som ikke har vært med noe særlig. Så det kan skje ting både inn og selvfølgelig ting ut, mest sannsynlig ting ut, men vi får nå se, det er fortsatt noen dager igjen.